informera om en møte. Men aller først så færer vi først at jotta okkara kristne trygg i fred. Vi avnokta djevelen at det gjerninger hans og at han på hans. Vi trygg var av god fægir allvalda skapare himmels og gjerde. Vi trygg var Jesus Krist, Guds einborna son våran Herre, som giten av heilagen andan, båren i heim av Marium Oi, punslaver under Pontius Pilatus, krossfestor deier og gjerraver, nyer færen til helger, trea dagen stein opp fra deion, færen til himmels, sidande vi høyre hånd, Guds fægir sinns allvalda, hene han kjemur at døma, livande og deg. Vi tryggva av heilajan andan, eina heilaja allmenna kyrkjo, samfella tæra heilavun, fyrirgjeving syndana, uppreist likamsins og liv, alder og æver.